Ja, jeg kjører videre på med FC25, og vi starter videoen med en shoutout til Ashley, hvordan heter det for noe? Og vi starter videoen med en shoutout til Ashley Power. Han kom med denne vanvittige kommentaren her. Så tusen takk for det. Det fortjener en t-skjorte, så bare send meg en mail eller DM, så får du det i posten. Skal vi se, nå er jeg veldig spent på de to pakkene jeg har fått. Det her blir vel helt vanvittige premier. Ok, vi starter med den da. 30 kort skal den inneholde. Jeg har jo... Ja, høyrebekk, Spania. Han har jeg fra før da. Ja, de her kan vel brukes i sånne lagbyggeroppgaver, kan dere ikke det? Så jeg har fått Guardiola som trener. Han må vi sette rett inn. Da prøver vi pakke nummer to. Der er det 5 kort, 5 sjeldne. Han har jeg vel fra før han også, er ikke det? Det er han som flere av dere har nevnt på venstrebekk. Ja, 88 i tempo. Ja, han er venstrebekk han selvfølgelig. Så på venstrebekken så har jeg jo en del spillere. Det har vært en lang dag i dag, for å si det sånn. Så hvis jeg virker litt ute, så er det derfor. Beste premiene konkurrerer mot de beste av de beste. Kjem på om heder og ære å vinne flest mulig premiebelønninger. 5 kamper, men vi må prøve det da. Ok. Har jeg fått noen flere belønninger nå som ikke er... Jeg har visst om. Hva er det her for noe da? Ja, jeg kan velge en lånespiller. Jeg tror det blir Reiten, altså. Jeg tror det blir det. Totalt Rush Champions påmeldingen din 18. Ok, så jeg må spille Rivals for å kvalifisere meg. Dybala på midtbanen, og Messi på topp, og Ronaldo. Der var scoring. Han er ikke rask nok. Hvorfor slår den til han? Den sjekker han er rask, er han ikke det? Men han kunne jo ikke drible med ball. Nei. Åh, det er heldig. Jeg trykte feil. Beklager, det var jo ikke veldig galt. Oi. Brassespark fra De Ligt. Det er drøyt. Jeg surret litt for mye. Burde hatt noen flere mål der. Mot Chelsea stiller med følgende lag. Det brønner på midtbanen, Isak på topp der, ja. Fernandes og... fikk han ikke tak i den da? Ai. Boom! Var ikke offside? Hvorfor tar ikke han den da? Jeg er heldig. Der er jeg heldig. Tenk hvis jeg vinner den kampen der da. Det er latterlig. Nå gjelder det å holde unna. Yes, det var viktig. Han hadde jo 40 sjanser som han skulle kunne skåret på. Denne kampen burde jeg lede allerede. Der, ja. Skårer på corner også. Nå følger jeg ikke med. Nei, jeg følte ikke med. Slutt å tulle.
Kan jeg snu det da? Nei, det var, hadde sjansen min. Men det for dårlig tid igjen. Det kamp nummer 4, ikke det? Leipzig. Jeg må bare gå rett på mål. Det for mye tversoverpasninger, altså. Klarer ikke score. Det helt utrolig. På tide. Nei, det bare tullekamp det her. Det bare tull. Du har nådd et trofé. Hva vil det si da? Championship playoff. Oppnådd. Champions oppnådd. Ok. Kan jeg spille der da? Det vel sikkert mye bedre motstander da, enn det jeg vant til. Det superlag her altså. Nei, de skårer med en gang. Skal jeg plage meg selv med nok en sånn kamp? Skårer nesten. Oi, oi, oi. Jeg skårer. Det er ikke verst. Der har du flaks hele veien inn. Hele veien inn har du flaks der. Gikk det en alarm på kontoret her. Så da falt jo jeg helt ut av spillet. Nå går alarmen her hele tiden, så vi avslutter videoen med å åpne to pakker, tenker jeg. Ok. Ja, vel. Han sikkert bra, han. Aldri sett han før. Oi. Osman. Det så jo bra ut da. Her var jo... Ja, det var 80 da. Ok, det var kanskje ikke så bra, men det var fryktelig raskt da, høyreving. Det kan jeg jo faktisk ha bruk for. Ha en rask en i 2-4-formasjonen. Annet er det som er her da. Felix. Ja, det er i hvert fall masse spillere som kan bruke til... Til lagbyggeroppgaver. Ja, det kan jo sikkert være fint å ha. Her har vi en nordmann og greier. Ja. Åja, du ser prisen der oppe, ja. Ja, neida. Men vi legger de inn igjen, så kan vi sjekke de senere, tenker jeg. Så vi avslutter videoen der. Abonner hvis du er ny, og så ses vi i neste.